Om søndagen er det aldri noe fyll og drikk. Om mandagen åpner bryggeri med ny trafikk. Da åpner Martha Tøgersen sitt bryggeri. Og døra blir låst opp precis halv ni. Sylvander, han rusla til bommen ned og gjemte bort noen tomflasker i ro og fred. Tomflaskene, dem forsvant jo fort. Dem fant hans tumtum, han kjøpte lyseksport. Åh, vår eksport, den er god å ha. Åh, vår bajer, eller smaker bra. Pilsneren, ja, den er jo siste vers for folkens. Kan Omar spille litt på gitaren til Roy i stedet? Siste verset med gitaren til Roy. Vi skal aldri stoppe midt i en låt. Men det tror jeg Roy driver med også. Det er riktig. Nå er klokka snart 16:50. Og da slipper alle haiene hjem. Da slutter hun på kaken og på høvleri. Og marsjen går rett bort på bryggeri. Åh, eksporten er god å ha. Åh, bajer eller smaker bra. Pilsneren, ja, den er jo herlig. Alt som heter øl er godt. En gang til. Åh, vår eksport, den er god å ha. Åh, vår bajer, øl smaker bra. Pilsneren, ja, den er jo herlig. Alt som heter øl er godt. Takk for oss. Ha det bra.